Anna Rogland, du bader 3-4 ganger i vek og hele året. Hvorfor gjør du det? Nei, jeg gjør det fordi det er på en måte en god måte for meg å samle energi på. Hvis jeg er trøtt, eller hvis jeg er lei, så finner jeg alltid noe både i og med sjøen. Jeg går meg en god tur, og så bader jeg. Og da er jeg på et vis ny etterpå. Hvordan begynte du med dette her? Nei, jeg begynte med det fordi at jeg fikk en periode i livet da livet det rett og slett snudde brått om, og ting ble veldig vanskelig. Og så var det litt tilfeldig at jeg treffet noen andre som badet og ble invitert med. Så kjente jeg at dette gjorde veldig godt, og så begynte jeg å bade da, og slåss på en måte med bølgene, og da slåss jeg med livet, og så vant jeg på en måte tilbake til livet igjen. Det kunne være veldig skikkelig handle, og jeg hadde vanligvis jeg bare bittelite. Det er gradestokk, jeg må jo alltid følge med hvor varmt det er i vannet. Eller hvor kaldt det er. Nei, vi snakker ikke om hvor kaldt det er, men vi har det fra den positive siden, og da er hvor varmt det er der i dag. Hva er det? 5,1. Er det varmt? Til vei på denne tida så er det det, for vanligvis er det 4. Det er klart det er ikke mer enn en god grad mindre, men en god grad er en god grad. Hendene er kaldest, likevel så føler jeg meg ikke kalde. Og da er det bare inne i armsålene, for det er den varmeste plassen, så varmer jeg de litt. Men jeg kan se hegetene med et par med helt tynne ullvotter, så jeg ikke får meg fingrene, vet du. For det er viktig å varme hendene med en gang. Hvordan kjennes det ut nå? Det er herlig. Mest det nye.